Hei sann, mitt navn Thomas Tømmernes, og jeg leder IT-sikkerhet I Atea. I dag vi I Ålesund, og med meg har jeg Vegard Kjærstad, som ansvarlig for Ateas IRT. Vegard, hva står IRT for? IRT står for Incident Response Team, og vi eksperter på kritisk hendelseshåndtering. Det dere som rykker ut når kundene våre har et problem. Ja, det riktig. Så dere da populært kalt Ghostbusters internt? Det noe som de kan kalle det, det veldig bra. Dere treffes på 03060, vi et landstekkende team, og vi rykker ut on-site og rydder opp hvis det skjer noe. Absolutt. 03060 eller sikkerhet@atea.no. Ja. Veldig bra, takk.